God dag. Har dere et ledig bord? God dag. Har dere et ledig bord? Ja, for hvor mange personer? Ja, for hvor mange personer? For 2 personer, takk. For 2 personer, takk. Vil dere sitte inne eller ute? Vil dere sitte inne eller ute? Inne, takk. Det er kaldt ut. Inne, takk. Det er kaldt ut. Selvfølgelig. Følg meg, vær så snill. Selvfølgelig. Følg meg, vær så snill. Takk. Dette bordet er fint. Takk. Dette bordet er fint. Bra, her er menyen. Bra, her er menyen. Tusen takk. Kan vi få vann? Tusen takk. Kan vi få vann? Ja, med en gang. Ja, med en gang. Og brød også, hvis det er mulig. Og brød også, hvis det er mulig. Selvfølgelig. Jeg kommer tilbake. Selvfølgelig. Jeg kommer tilbake. Hva er dagens rett? Hva er dagens rett? I dag er det laks med poteter. I dag er det laks med poteter. Er laksen fersk? Er laksen fersk? Ja, veldig fersk. Den er god. Ja, veldig fersk. Den er god. Hva koster den? Hva koster den? Den koster 200 kroner. Den koster 200 kroner. Det er ikke så dyrt. Det er ikke så dyrt. Nei, og den er stor porsjon. Nei, og den er stor porsjon. Bra. Har dere også suppe? Bra. Har dere også suppe? Ja, vi har tomatsuppe i dag. Ja, vi har tomatsuppe i dag. Perfekt. Jeg liker suppe. Perfekt. Jeg liker suppe. Den er veldig god og varm. Den er veldig god og varm. Unnskyld, jeg spiser ikke kjøtt. Unnskyld, jeg spiser ikke kjøtt. Vi har gode vegetariske retter. Vi har gode vegetariske retter. Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Grønnsakssuppen er veldig god. Grønnsakssuppen er veldig god. Hva er i suppen? Hva er i suppen? Gulrot, løk, poteter og tomat. Gulrot, løk, poteter og tomat. Det høres godt ut. Det høres godt ut. Vi har også en grønn salat. Vi har også en grønn salat. Er salaten stor? Er salaten stor? Ja, den er stor og frisk. Ja, den er stor og frisk. Jeg tar suppen og salaten. Jeg tar suppen og salaten. Godt valg. Det kommer snart. Godt valg. Det kommer snart. Hva vil du anbefale å drikke? Hva vil du anbefale å drikke? Vi har vann, juice, kaffe og te. Vi har vann, juice, kaffe og te. Har dere appelsinjuice? Har dere appelsinjuice? Ja, vi har fersk appelsinjuice. Ja, vi har fersk appelsinjuice. Perfekt. En glass, takk. Perfekt. En glass, takk. Vil du ha is i glasset? Vil du ha is i glasset? Nei takk, ingen is i glass. Nei takk, ingen is i glass.
Og noe annet å drikke? Og noe annet å drikke? Vann også, takk. Vann også, takk. Selvfølgelig. Med sitron? Selvfølgelig. Med sitron? Ja, med sitron. Takk så mye. Ja, med sitron. Takk så mye. Bare hyggelig. Jeg kommer tilbake. Bare hyggelig. Jeg kommer tilbake. Jeg er allergisk mot nøtter. Jeg er allergisk mot nøtter. Det er viktig å vite. Takk. Det er viktig å vite. Takk. Er det nøtter i kaken? Er det nøtter i kaken? Ja, sjokoladekaken har nøtter. Ja, sjokoladekaken har nøtter. Da tar jeg ikke den. Ja, sjokoladekaken har nøtter. Vi har epleterte uten nøtter. Vi har epleterte uten nøtter. Er den sikker for meg? Er den sikker for meg? Ja, helt sikker. Ingen nøtter. Ja, helt sikker. Ingen nøtter. Flott. Jeg tar epleterten. Flott. Jeg tar epleterten. Vil du ha krem på terten? Vil du ha krem på terten? Ja, gjerne litt krem. Takk. Ja, gjerne litt krem. Takk. Med en gang. Den er veldig god. Med en gang. Den er veldig god. Er porsjonene store her? Er porsjonene store her? Ja, vi har ganske store porsjoner. Ja, vi har ganske store porsjoner. Jeg er ikke så sulten i dag. Jeg er ikke så sulten i dag. Vi har også halvporsjon. Vi har også halvporsjon. Hva koster halv porsjon? Hva koster halv porsjon? Den koster 150 kroner. Den koster 150 kroner. Det er bra for meg. Det er bra for meg. Hva vil du ha? Hva vil du ha? Halv porsjon pasta, takk. Halv porsjon pasta, takk. Med kjøttsaus eller tomatsaus? Med kjøttsaus eller tomatsaus? Tomatsaus, takk. Jeg liker ikke kjøtt. Tomatsaus, takk. Jeg liker ikke kjøtt. Bra valg. Det kommer snart. Bra valg. Det kommer snart. Kan jeg bestille noe spesielt? Kan jeg bestille noe spesielt? Ja, hva ønsker du? Ja, hva ønsker du? Kan jeg ha pasta uten ost? Kan jeg ha pasta uten ost? Liker du ikke ost? Liker du ikke ost? Nei, jeg spiser ikke melkeprodukter. Nei, jeg spiser ikke melkeprodukter. Selvfølgelig, ingen ost. Selvfølgelig, ingen ost. Og kan jeg ha ekstra grønnsaker? Og kan jeg ha ekstra grønnsaker? Ja, det er ingen problem. Ja, det er ingen problem. Tusen takk. Du er veldig snill. Tusen takk. Du er veldig snill. Det er min jobb. Det er min jobb. Maten er veldig god her. Maten er veldig god her. Takk. Vi er glade du liker det. Takk. Vi er glade du liker det. Her er maten din. Vær så god. Her er maten din. Vær så god. Å, det ser deilig ut. Å, det ser deilig ut. Laksen er fersk og varm.
Laksen er fersk og varm. Og potetene ser gode ut også. Og potetene ser gode ut også. Vil du ha mer saus? Vil du ha mer saus? Ja, tack. Lite mer, var så snill. Ja, tack. Lite mer, var så snill. Her er det mer saus. Her er det mer saus. Perfekt. Tusen tack. Perfekt. Tusen tack. Trenger du salt eller pepper? Trenger du salt eller pepper? Ja, pepper. Tack. Ja, pepper. Tack. Her er pepperkverna. Her er pepperkverna. Tack. Nå kan jeg spise. Tack. Nå kan jeg spise. Hva anbefaler du hør? Hva anbefaler du hør? Hva liker du? Fisk eller kjøtt? Hva liker du? Fisk eller kjøtt? Jeg liker begge deler. Jeg liker begge deler. Da er biffen veldig populær. Da er biffen veldig populær. Hvordan er biffen? Hvordan er biffen? Den er myk og veldig god. Den er myk og veldig god. Er den stor? Er den stor? Ja, den er ganske stor. Ja, den er ganske stor. Hva kommer med biffen? Hva kommer med biffen? Poteter og salat. Og saus. Poteter og salat. Og saus. Det høres perfekt ut. Jeg tar den. Det høres perfekt ut. Jeg tar den. Godt valg. Den er best på menyen. Godt valg. Den er best på menyen. Unnskyld, maten er kald. Unnskyld, maten er kald. Å, beklager det. Å, beklager det. Kan dere varme den opp? Kan dere varme den opp? Ja, selvfølgelig. Beklager. Ja, selvfølgelig. Beklager. Takk. Og fisken er ikke fersk. Takk. Og fisken er ikke fersk. Det er ikke bra. Jeg beklager. Det er ikke bra. Jeg beklager. Kan jeg få noe annet? Kan jeg få noe annet? Ja, hva vil du ha i stedet? Ja, hva vil du ha i stedet? Kan jeg få pastaen? Kan jeg få pastaen? Ja, det kan du. Ingen problem. Ja, det kan du. Ingen problem. Tusen takk for hjelpen. Tusen takk for hjelpen. Det er jeg lei for ulempen. Det er jeg lei for ulempen. Er du klar for dessert? Er du klar for dessert? Ja, hva har dere? Ja, hva har dere? Vi har iskrem, kake og frukt. Vi har iskrem, kake og frukt. Hva slags iskrem har dere? Hva slags iskrem har dere? Sjokolade, vanilje og jordbær. Sjokolade, vanilje og jordbær. Jeg vil ha jordbæriskrem. Jeg vil ha jordbæriskrem. En kule eller to? En kule eller to? 2 kuler, takk. Jeg er glad i is. 2 kuler, takk. Jeg er glad i is. Vil du ha sjokoladesaus på? Vil du ha sjokoladesaus på? Ja, det vil jeg ha. Ja, det vil jeg ha. Og litt krem på toppen? Og litt krem på toppen? Ja, alt, det er min favoritt. Ja, alt, det er min favoritt. Kan jeg få regningen, takk?
Kan jeg få regningen, takk? Et øyeblikk. Ja, et øyeblikk. Tar dere kort? Tar dere kort? Vi tar alle kort. Ja, vi tar alle kort. Og kan vi betale separat? Og kan vi betale separat? Det kan dere. Ja, det kan dere. Min mat kostet 200. Min mat kostet 200. Og din kostet 180. Og din kostet 180. Hør er kortet mitt. Hør er kortet mitt. Takk. Vil du ha kvittering? Takk. Vil du ha kvittering? Ja, takk. Maten var veldig god. Ja, takk. Maten var veldig god. Takk. Velkommen tilbake. Takk. Velkommen tilbake. Når åpner restauranten? Når åpner restauranten? Vi åpner klokka 11. Vi åpner klokka 11. Og når stenger dere? Og når stenger dere? Vi stenger klokka 10 om kvelden. Vi stenger klokka 10 om kvelden. Er dere åpne på søndag? Er dere åpne på søndag? Ja, vi er åpne alle dager. Ja, vi er åpne alle dager. Bra. Kan jeg bestille bord? Bra. Kan jeg bestille bord? Ja, for hvilken dag? Ja, for hvilken dag? For lørdag klokka 7. For lørdag klokka 7. For hvor mange personer? For hvor mange personer? For fire personer, takk. For fire personer, takk. Bra. Hva er navnet ditt? Bra. Hva er navnet ditt? Er maten sterk, hør? Er maten sterk, hør? Liker du sterk mat? Liker du sterk mat? Nei, jeg liker ikke sterk mat. Nei, jeg liker ikke sterk mat. Curryretten er veldig sterk. Curryretten er veldig sterk. Da tar jeg ikke den. Da tar jeg ikke den. Pastaen er mild og god. Pastaen er mild og god. Er det chili pepper i pastaen? Er det chili pepper i pastaen? Nei, ingen chili. Den er mild. Nei, ingen chili. Den er mild. Og er det hvitløk i den? Og er det hvitløk i den? Ja, litt hvitløk. Er det ok? Ja, litt hvitløk. Er det ok? Ja, hvitløk er bra. Jeg liker det. Ja, hvitløk er bra. Jeg liker det. Perfekt. Jeg bestiller den for deg. Perfekt. Jeg bestiller den for deg. Maten var veldig god i dag. Maten var veldig god i dag. Takk så mye. Vi er glade. Takk så mye. Vi er glade. Hvem lager maten, hør? Hvem lager maten, hør? Vi har en god kokk. Han heter Erik. Vi har en god kokk. Han heter Erik. Erik er veldig flink. Erik er veldig flink. Ja, han lager mat hver dag. Ja, han lager mat hver dag. Jeg kommer tilbake neste uke. Jeg kommer tilbake neste uke. Det er flott. Vi ser frem til det. Det er flott. Vi ser frem til det. Har dere andre retter neste uke? Har dere andre retter neste uke? Ja, menyen endres litt hver uke. Ja, menyen endres litt hver uke. Perfekt. Jeg gleder meg. Perfekt. Jeg gleder meg. Vi også. Ha en god dag. Vi også. Ha en god dag.